går det vel en halvtime, ikke det engang, så får jeg en kjempelang melding. Hvor jeg da selvfølgelig blir engstelig da. Ting kommer så brått på. 7. juni 2016, 15.41. Forventer et svar innen klokken 12 i morgen med vennlig hilsen Lars Petter Pedersen. Hvor jeg på svarer, nå er jeg ikke helt med. Hva er det du ønsker et svar på? Jeg kjenner ikke deg. Hvor han da sender den lange meldingen, så han lyder. Jeg sa at vi må møtes og ta en prat. Tenk deg jævlig godt om. Nå i forhold til hva du har drevet med den siste tiden med å plage og småtrue noen. Å skade en bil der det er videoopptak av det. Du kan si og mene hva du vil, men vi tar det under et møte. Vil du ikke møte meg? Greit, da løser jeg dette på min måte. Du må gjerne gå til politiet. De kjenner meg godt og vet at jeg er en handlingsmann og bryr meg ikke om de eller andre.